Hjertelig velkommen til lansering av en nordsamisk oversettelse av dembra.no. Her ser dere første side på norsk, og nå switcher vi over til... Der har vi den. Får dere ikke lyst til å klikke inn på den siden, folkens, selv de som ikke behersker språket? Den innholdsrik, den kunnskapsrik. Den blir et kjempeflott verktøy i skole og undervisning i all tid framover. De samiske språkene er definert som trua, og vi må derfor bygge opp under bruken av samiske språk. Den nye læreplanen og fagfornyelsen dreier i en retning som matcher Dembra sine prinsipper veldig godt. Og det ene prinsippet det er elevene sin evne til kritisk tenking og å få dybdekunnskap. Her bygger Dembra opp under den kompetansen som læreplanene beskriver. Her finner man faktastoff og undervisningsopplegg med refleksjonsoppgaver, forslag til filosofisk samtale, begrepstrening og øvelser i å ta andre sitt perspektiv. Dette arbeidet betyr også at vi må tørre å ta tak i utfordrende og konfliktfylte fenomen som vi vet finnes nasjonalt og i små lokalsamfunn. Vi vet jo i dag at hets og trakassering er et problem. For oss som følger litt av denne debatten, så ser vi at det er nesten daglig at det kommer eksempler på samehets i kommentarfelt og i offentligheter på ulikt vis. Vi må kunne forvente å bli godtatt, som blir sagt. Dere må godta meg sånn som jeg er. Jeg kan jo følge litt bare på det som Aili sier, jeg er helt enig. Jeg tror det er så viktig at forsoning er en tosidig prosess minst. Det er ikke snakk om at Norge skal si en slags unnskyld, og så skal det samiske samfunnet akseptere det eller ikke. Det er en lang prosess, og det må skje gjennom at man aktiverer og får folk med, uansett fra hvilken bakgrunn. Tusen takk for en fabelaktig formiddag. Ha en god dag videre.